Nå skal vi se på noen situasjoner der et enkelt spørsmål kan utgjøre en stor forskjell. Alt jo ikke alltid åpenbart. Mange ganger mye faktisk ganske uklart. Hos oss får du alltid personlig svar. Enten det gjelder justering av en stol eller et innredningsprosjekt på arbeidsplassen. Spør oss på ajprodukter.no.